Hallo? Ok, da det en glede å ønske velkommen til dere tilstedeværende og til de som følger oss hjemmefra. Dette er siste møte i demokratiserien som Vitenskapsakademiet har kjørt, heter det vel, i hele år. Vi har i alt hatt 14 møter, hvis jeg har talt riktig, så er dette det siste. Og vi har dekket ganske mye. Demokrati og demokratiets forutsetninger, demokratiets utfordringer, demokratiets konsekvenser har vært pekt ut som et satsningsområde. Så vi begynte denne serien 4. mars, og da var det Øyvind Østerud, Olav Gjelsvik og Hans Petter Graver som innledet som en start på denne serien. Og som dere vet, så skal de samme herrene avslutte serien med å holde innlegg i dag. Det vi skal gjøre nå, det er å oppsummere hovedlinjene og reflektere over veien videre. Og det er mange forhold som truer demokratisk styre i dagens samfunn. Anerkjente demokratiindekser viser dessverre at det er tilbakeslag for demokratisk styresett de siste 10-15 årene på verdensbasis. Vi ser eksempler på at en del regimer mister oppslutning, kanskje fordi de ikke klarer å levere velferd og trygghet for borgerne. Og vi ser også eksempler på at autoritære bevegelser brer om seg. Og noen steder virker det rimelig å si at avstanden mellom de styrende og de styrte har økt de siste årene. Dessuten så er det også sånn at en del aktører tar til orde for scenenekt, for upopulære meninger, og sosiale medier fungerer ofte som ekkokamre. Så det er mye å ta tak i. Det vi har gjort i denne serien her i løpet av de 14 møtene, er at vi har tatt tak i noen av disse problemstillingene. Men jeg kan love dere, på blokken min så er det ganske mange temaer vi ikke har fått belyst også. Så det er all grunn til å tro at vi kan komme tilbake til dette senere også. I dag så skal vi diskutere noen av disse problemstillingene. Og vi begynner med samme rekkefølge som vi hadde forrige runde. I hvert fall i den forstand at vi begynner med Øyvind Østerud først. Så jeg skal kort presentere han, og så kommer ordet etterpå til å gå videre til Olav Gjelsvik, og til slutt til Hans Petter Graver. Øyvind Østerud er kjent for de fleste som professor i statsvitenskap på Universitetet i Oslo. Han har arbeidet mye med demokrati, regimeendring og styreform, og han har vært leder av den andre, er vel riktig å si, maktutredningen i Norge. Så med det, vær så god, Øyvind Østerud. Mange takk skal du ha, og kjære alle, gi meg et kraftig signal da, Gunn, hvis det begynner å bli for langt. For 15 år siden så ville jeg og mange andre sagt at demokrati fortsatt er en relativt fremgangsrik styreform over store deler av verden. Stor ideologisk legitimitet, ser ganske løfterikt ut. I dag er det ikke sånn. I dag er det en situasjon med tilbakeslag i mange deler av verden. Det er etter en del av disse store internasjonale demokratiindeksene som Gunn så vidt nevnte. Freedom House og Varieties of Democracy og Economist Intelligence Unit og disse indeksene, så er det bare vel 20 land som er fullt demokratiske etter rimelige mål. Det er mange fullt demokratiske land som er mindre demokratiske i dag enn for bare 3-4-5 år tilbake. Det er mange blandingssystemer som er mer autoritære, og det er mange autoritære stater som er mer autoritære enn de var for bare noen få år tilbake. Målt på rimer, ganske rimelige måter. Mange demokratier leverer ikke sysselsetting og velferd slik befolkningen venter. Det er noe av bakgrunnen for tilbakeslagene. Autoritære styreformer har hatt suksess. Noen av dem har levert i mye større grad enn mange demokratiske land har gjort, i form av velferd og sysselsetting.
den enorme økonomiske fremgangen i Kina, hvor de gjennom tre årtier hadde en tosiffret økonomisk vekst årlig, helt eventyrlig, løftet store samfunnsgrupper opp av fattigdommen. De har fortsatt en vekst på 5-6%, omstritt akkurat hvordan de måler det, men det ligger høyt i forhold til mange andre deler av verden. Og dette har gitt oppslutning om regimet. Det er det som ble kalt The Beijing Consensus for 10-15 år tilbake. Og det betyr en autoritært styrt kapitalisme som modell for utvikling. En kapitalisme med kommunistpartiet i det politiske førersetet. Og hvor store offentlige institusjoner fungerer som kapitalistiske foretak, inklusive den kinesiske hær. Det har vært tilbakeslag i Østeuropa, med og uten medlemskap i EU, blant annet underminering av domstolenes uavhengighet, som har vært mye omtalt. Det har vært militærkupp i en lang rekke land, ikke minst i Afrika. Det har vært militærkupp i Egypt, i Sudan, i Tsjad, i Guinea, i Mali og flere andre steder. Dette er dels et svar på spredningen av jihadisme, terrorisme, i mange afrikanske land, hvor militærstyret for mange gir større stabilitet enn et valgt regime. Det er også regimer, autoritære regimer og militærstyret som er styrket av utenlandsk innflytelse, særlig Kina, som investerer helt uavhengig av militærstyret og kupp, tar ingen politiske hensyn. Ikke intervensjon og statssuverenitet, uavhengig av styresett, hvis de kan investere. Og det har også støttet mange militærregimer i fattige land. Generelt er det rimelig å si at demokrati er umulig. Det er hvor, dette ligner en slags sånn sirkulært argument, men la meg komme med det. Der splittelsen eller polariseringen går så dypt at det utelukker kompromisser og overordnet enighet om spilleregler og institusjoner. Og hvis det går, så ja, det er noe sirkulært i det, men det er likevel treffende. Ved at den kan si ved rimelige mål på polarisering, for eksempel, at her er det ekstremt vanskelig å samles om spilleregler og institusjoner. Demokrati er under press i en rekke vestlige land. De nye og store protestpartiene i mange land i Europa har fått oppslutning fra store grupper som føler seg tilsidesatt. Usikre jobber, avindustrialiserte regioner, utrygghet som følge av kriminalitet og dårlig integrert utenlandsk innflytting. Ulike varianter av den protesten på ytre høyre fløy er det grupperinger som er voldelige og antidemokratiske. Mer moderate elementer, hva skal det høyre radikale, som deltar i og aksepterer valg, men som har et demokratisyn der hovedvekten ligger på flertallsstyre og folkesuverenitet, på bekostning av minoritetsvern og rettighetsgarantier. Og så er det protestbevegelser av typen De Grønne i Frankrike som har samlet oppslutning fra så å si alle kanter av det politiske spektret. Det som er noe av problemet i mange deler av Europa, er at vi har fått en splittelse mellom dem som legger vekt, eller som definerer demokrati i hovedsak ut fra rettsstatsgarantier og er opptatt av minoritetsvern, men bryr seg mindre om hvorvidt beslutninger flyttes til ikke-valgte organer på den ene side. På den andre side, de som er opptatt av folkesuverenitet og flertallsstyre, men som er mindre opptatt av rettighetsgarantier og minoritetsvern. Og mer opptatt av at beslutninger ikke skal flytte ut av nasjonalforsamlingen og valgte organer. Så det betyr at det er to demokratisyn som står mot hverandre i mange demokratiske land. Det er et demokratisyn med vekt på folkesuverenitet, for å si dette veldig enkelt, og det er et demokratisyn med vekt på rettsstat. Mange av oss ville si at disse to aspektene hører sammen, at et fullverdig demokrati forutsetter begge deler. Men det som har skjedd i mange europeiske land er at de har skilt lag, og hvor ulike politiske grupperinger vektlegger det ene fremfor det andre i større grad enn vi har vært vant til.
Og det er viktig i en rekke land i Europa. Så er det rimelig, og dette betyr også at vi har en splittelse mellom den nederlandske demokratiforskeren Cas Modde har kalt han kaller det illiberalt demokrati på den ene side, og udemokratisk liberalisme på den andre side. Illiberalt demokrati, større vekt på folkesuvereniteten, mindre opptatt av rettsgarantier. Udemokratisk liberalisme, større opptatt av de liberale garantiene, mindre opptatt av folkesuvereniteten og hvor beslutningsmyndigheten strengt tatt ligger. Det er noe av situasjonen i mange europeiske land. Så har det vært en demokratisk, et tilbakeslag i den offentlige debatten, som Gunn så vidt var inne på, og jeg skal nevne det ganske kort. Og det er veksten i en form for militant identitetspolitikk, forsterket av sosiale medier. Den har i mange situasjoner nådd et vippepunkt. Og vippepunktet ser omtrent sånn ut. Der aktivister ikke bare demonstrerer, agiterer, argumenterer for aksept og gjennomslag, men der de krever at meningsmotstandere skal nektes å komme til ordet. Det er vippepunktet. Nekte meningsmotstandere å komme til ordet. Eller enda mer dramatisk, der de krever yrkesforbud for meningsmotstandere. La meg ta et par eksempler. I Sverige har det vært rapportert at folk har vært oppsagt på arbeidsplassen fordi de har uttrykt støtte til Sverigedemokraterna, selv om Sverigedemokraterna er et lovlig parti. Ved Sussex University ble nylig en kvinnelig professor tvunget til å søke avskjed, fordi hun hadde hevdet at biologi var en viktig side ved kjønn. Og dette er en lang rekke eksempler av denne typen. USA vrimler av dem. Det er mange sånne eksempler. Og det betyr en radikal identitetspolitikk som brudd med demokratiske forutsetninger. Går også an å si at denne formen for illiberalitet kanskje er kontraproduktiv, antageligvis. Lett fører til en bumerang i andre typer maktsituasjoner hvor andre grupperinger har overtak. La meg si et par ord om tilstanden i verdens største og mektigste demokratiske land. Det er en illustrasjon av noen utviklingstrekk som vi ser tilløp til i mange andre deler i verden, men som er satt på spissen i USA i de siste årene. Dyp splittelse i befolkningen og blant velgerne. Dramatisk økning i økonomisk ulikhet, med flere kriserammede, og et sjikt styrtrike som er blitt stadig rikere. Det er konserner der årslønn for arbeidstakerne er lik en dagslønn for toppledelsen i konsernet. Og det er en situasjon som er dramatisk forskjellig fra det som var forskjellen i USA for eksempel for 30-40 år tilbake. Det var langt mindre. Det er for det andre kriserammede regioner med sosiale problemer og usikre, dårlig betalte jobber. Det avindustrialiserte rustbeltet, der det går an å si, slik mange oppfatter situasjonen. Det kom til uttrykk i presidentvalgkampene både i 2016 og i 2020, hvor globaliseringen fører til en slags direkte konflikt, slik det ser ut for mange velgere, en direkte konflikt mellom arbeiderklassen i USA og hundretals millioner lavtlønte arbeidere i Kina. Det tredje er etniske konflikter og identitetspolitikk til høyre og for venstre, forsterket av økonomisk ulikhet med illiberale holdninger på begge sider, som er mye, mye mer fremtredende i dag enn for kort, noen år tilbake. Det går også an å si at det stadig er åpne sår etter borgerkrigen som preger det politiske bildet i USA. Borgerkrigssymboler og borgerkrigsretorikk sto sentralt i angrepene på kongressen, det voldelige angrepet på kongressen, den 16. januar i år. Med sørstatsflagget som et sterkt symbol på splittelsen, den politiske splittelsen i det amerikanske samfunnet. Og
det dette betyr, og som vi har sett i presidentvalgene, både i 2016 og i 2020, ikke minst i 2020, i fjor høst, det at valg ikke lenger bare en konkurranse om politiske posisjoner, men det en eksistensiell slagmark uten rom for kompromisser. Stemmer kan ikke telles, slik at begge sider aksepterer opptellingsprosessen og valgresultatet. Og det hjelper ikke med rettskjennelser. Og selv om høyesterett sier at ja, men dette valget gikk rimelig greit for seg, det sannsynlig at det valgresultatet vi har avspeiler de stemmene som faktisk blir avgitt, så hjelper det ikke fordi mistilliten til etablerte institusjoner for sterk. Og dette virkelig et demokrati i krise. Så jeg tror jeg skal avslutte med det, og da nærmer vi oss antagelig et kvarter. Så, mange takk. Takk. Da har vi Olav Gjelsvik, professor ved Institutt for filosofi, idehistorie og kunsthistorie ved Universitetet i Oslo. Hans arbeidsområder blant annet erkjennelsesteori, handlingsfilosofi og vitenskapsfilosofi. Vær så god. Jeg valgte å gjøre det litt annerledes enn det som Øyvind gjorde. Han gikk 15 år tilbake, helt til å begynne med. Jeg går 30 år tilbake. Og pekte på tre ting omkring 1990 som jeg tror viktige, også når vi nå skal begynne å se fremover. Første, at du fikk en veldig demokratisk optimisme i Europa. Og det var også sånn for eksempel at Russland og Kina var langt mer åpne og langt mindre autoritære da enn nå. Samtidig omtrent da, i 88, så får du den kraftfulle talen til James Hansen som peker på hvordan klimautfordringen vil utvikle seg. Og så har du samtidig, omkring 1990, så skyter globaliseringen av økonomien virkelig fart, med Kina i føresetet som en slags motor. Og det et håp hos mange at mange varer vil bli mye billigere enn de har vært før, og tilgjengelige for langt flere. Så det en første bakgrunn. Hvis du går over til 2020 omtrent, så ser vi at Russland og Kina har blitt langt mer autoritære og understøttet autoritære regimer rundt omkring i verden, slik som USA også gjør, og i grunn alltid har gjort etter 2. verdenskrig. Klimatiltak har blitt utsatt og utsatt. Og de tiltak som da omsider settes i gang, det ofte svake, samtidig med at de urettferdige, de rammer de underprivilegerte, og de skaper motstand. Antallet som lever på $2 dagen, på det som $2 dagen gav i 1990, er ikke så veldig mye mindre. Kalle kan korrigere meg. Det mindre, men det ikke så veldig mye mindre. Så har du det at demokratiet under mange former for press, mange steder. Så i serien vår så har vi belyst veldig mange særdeles viktige problemer og utfordringer for demokratiet. Det kommer fram i veldig store prosjekter som presentert. Jeg kan nevne det demokratiprosjektet til Karl-Henrik Knudsen og andre. Men nå, for eksempel de veldig fine møtene med USA om EU, om populisme, politisk kommunikasjon og mange andre viktige temaer. Ulikhet er et slikt et. Problemet rikt beskrevet og godt belyst over en brei fjøl gjennom veldig god samfunnsvitenskap. Og jeg da ikke samfunnsviter. Men jeg vil gjerne holde fast ved den veldig store sammenhengen over, som viser nye normative utfordringer som store og vanskelige. Det som jeg begynte med helt til å begynne med. Og mange unge demokratier i 1990 var uerfarne og hadde svake demokratiske normsett. Den nye krevende situasjonen, som veldig mye krevende enn før, rent normativt, skaper store problemer, både i de gamle erfarne demokratiene som USA og i Vesteuropa. Og noen nye steder da, der er det noen steder innbygd institusjonelle svakheter, som da blir veldig akutte når beslutningene blir vanskelige og det blir konflikt. Og i de nye demokratiene, for eksempel i Østeuropa, er det blitt langt vanskeligere enn før å få gode normer på plass omkring en god del ting. Så her var bare en annen type beskrivelse av situasjonen, men tar fatt i litt andre ting enn det som Øyvind gjorde.
men det er også en del av situasjonen. Nå er det sånn at det i noen grad har falt med meg å snakke om de rent normative forutsetningene for demokrati, altså det normative verdimessige grunnlaget for demokrati som sådan. Så jeg tok da utgangspunkt i to grunnleggende former for begrunnelse. Det ene er at demokratiet skal bringe gode konsekvenser av sin styringsform. Folk skal få trygghet og velferd og så videre, sånn som Øyvind sa. Den andre biten er rundt en mulig begrunnelse for at demokratiet har en særlig form for egenverdi, som er sporet tilbake til den egenverdien som kan ligge i at mennesker har autonomi, og så må man gå inn i hva autonomi er. Det er bygd på Harvard-filosofen Tim Scanlon. Denne rent normative siden som jeg skisserte opp da, den har ikke vært så... vært litt ute av syne, samtidig med at den jo har studert veldig mange viktige aspekter ved svekkelsen av demokratiet. Og jeg vil presse litt på den siden av saken, i og med at det på en måte ble min rolle da. Jeg mener at det her normativet som også jeg tok opp, burde bringes sammen med gode empiriske studier i en der de ulike aspektene ved begrunnelsen for demokrati, den instrumentelle verdi og dens egenverdi, blir satt i et eller annet slags system når de skal prøve å studere begrunnelsen for svekkelsen av demokratiet. Skal jeg gi et bittelitt utvalg av det jeg oppfatter som de nye normative problemene som vi har i dag, som ikke var så synlige i 1990. Og de er fokusert rundt klima på mange måter. Det vil si at beslutningshorisonten er blitt langt mer global for veldig mange beslutninger som må tas. Og konsekvensene av beslutningene ditt hvert annet angår langt mer og langt flere enn egne borgere eller egne velgere. Og det skaper veldig mange problemer, for det er ikke så klart at det forstås. Den normative horisonten får også langt mer krevende tidsperspektiver. Mange fremtidige generasjoner, vanlige valgperioder, blir småtteri i forhold til det tidsperspektivene som er nødt til å brukes. Det er et klart normativt krav, som mange ser, at man tenker politisk grunn til rettferdighet for langt flere typer ressurser enn før. Og hverken de styrende elitene eller velgerne vet hvordan man skal gjøre det. Og man bommer når man prøver. Erkjennelsen av hvordan vi påvirker miljøet radikalt, og hvordan miljøet utgjør helhetlige økosystemer, krever ny tenkning rundt forholdet mellom oss og miljøet. Og tradisjonell liberal tenkning om eiendomsrett har betydelige problemer i situasjonen. Det skal jeg ikke gå inn i. Det er et stort tema i seg selv. Men vi erkjenner gradvis og i vekslende takt at ikke bare mennesker har det vi kan kalle egenverdi. Det kompliserer normativ tenkning kraftig, og det utfordrer også beretningelsen av eiendomsrett, slik vi kjenner den. Altså, en gang i tiden så var jo kona mannens eiendom. Det ble det slut på, for å si det veldig enkelt. Nå har vi faktisk i mange miljøer samme type problem med en del typer dyr. Altså, hva slags type eiendomsrett har du? Må den mannes ut? Og så videre og så videre. Og så kommer vi bort i alle mulige andre ting som også kan ha egenverdi. Så dette er komplisert. Det siste er at ulikhet innad i land og globalt blir mer og mer markant. Det var Øyvind også inne på. Så det her stiller store normativ krav til oss alle. Ikke minst fordi de fleste andre problemer rundt rettferdighet, for eksempel, og velferd og sikkerhet, fortsatt er uløste, og mange ting må adresseres samtidig. Så du får et veldig stort konfliktpotensial i dette her. Så sier jeg, legg merke til at min tilnærming til demokratiets egenverdi krever at autonome borgere også forstår de store utfordringene og har en adekvat respons, en moralsk respons til dem. En respons som da skal strømme opp gjennom beslutningssystemet, og at den egenverdien til demokratiet svekkes om dette mangler begge delene. Så hvordan kan en oppnå noe mer av det som her kreves? Da skal jeg snu oppmerksomheten en litt annen vei, som også da Gunn var så vidt inne på når startet opp, og som har vært berørt i serien. Men jeg vil nå betone følgende, at autonomi som må ligge i bunn her,
det er noe vi oppnår sammen. Altså, vi trenger til de grader hverandre, både for å utvikle kunnskap, og kunnskap både i vitenskap og i moral, som i denne serien her et eksempel på. Det er og vil måtte være en rett og slett gigantisk arbeidsdeling, også for å få etisk innsikt. Så hvordan skal dette fungere? Da vil jeg gripe til tidlig arbeid av Habermas og presisere en måte å forstå det på. En velfungerende offentlighet er da avgjørende på et generelt nivå for både den enkeltes mulighet for reell autonomi og den videre da, demokratiets egenverdi. Og det betyr igjen at alle relevante parter og perspektiver bør være til stede og tydelige og klare i denne offentligheten. Og at borgerne på sin side må kunne fordøye det som kommer fram og ta kritisk stilling på grunnlag av innsikt. Så ytringsfrihet er selvsagt, men her snakker vi da om store kvalitative krav til offentligheten, om å resultere i erkjennelse av både faktisk og moralsk virkelighet. Så det her er mye mer krevende enn før, fordi at den normative situasjonen har blitt veldig mye mer kompleks. Så det er altså avgjørende, kan jeg si, empirisk normativ spørsmål om offentligheten på rett måte fremmer borgernes autonomi, det er en ny og krevende situasjon vi har i 2020. Og da er det sånn, tror jeg, at den delen av offentligheten som kan sies å svare kvalitativt til sånne forsterket normative krav, den er liten i en lang rekke land, også i de store gamle demokratiene, og den involverer en stadig mindre del av befolkningen. Alt for store deler av det vi kan kalle offentligheten drives av ganske kortsiktige profithensyn, og sosiale medier er jo blant de da, og de tar over mer og mer, samtidig med at de skaper de skadelige ekkokameraene og så videre, sånt, som Gunn snakket om. Så det er en måte å prøve å sette dette i sammenheng på. Jeg tror at det som nå skjer i forhold til offentligheten, og den svekkelsen av den opplysende offentligheten, legger til rette for framvekst av både populisme og det som da verre er. Så har jeg tenkt å si noe som er litt mer provokatorisk om organisering av denne offentligheten. Jeg tillot meg, og jeg har vært temmelig alene om det, å peke problemer ved selve AS-formen, altså aksjeselskapsformen, store rolle i en del sammenhenger. Det gjelder ikke alle sammenhenger, men det gjelder noen sammenhenger. Og det er ulike AS-er som eier store deler av den offentligheten som demokratiet krever. De har gjort det lenge, og konkurransen i sektoren har fått utvikle seg langt. Så spørsmålet er om AS-formen, som jo er en veldig spesiell form, som kom på slutten av 1850-tallet i England, som da har som kjennetegn at ansvaret til virksomheten er svært redusert. Det beløper seg til aksjekapitalen, og ikke mer. Men skaden som man kan gjøre kan være langt mulig større. Altså en form som gir veldig stor økonomisk effektivitet, skaper i fleng produkter som etterspørrer, men spørsmålet er om den eierskapsformen skal drive de prosessene som er essensielle for å gjøre oss alle autonome, slik gir demokratiet egenverdi. Så i vår såkalt, nå skal jeg kalle det, såkalt habermasianske sammenheng, så er spørsmålet om den økonomiske effektiviteten overstyrer mål som autonomi og demokrati, kanskje fremmer gruppelojalitet, konsum og underholdning. Og det er sånn at autonomi og demokrati begge er ganske skjøre byggverk, faktisk. Så vi har da en mulig avgjørende konflikt som vedvarer mellom økonomisk effektivitet og gevinst på den ene siden, og ansvar for kunnskap og sannhet på den andre. Og de er i dag, etter mitt skjønn, i tydelig konflikt i utviklingen av denne offentligheten som vi er helt avhengig av. Og det ser ut som det første vinner, altså den økonomiske effektiviteten og gevinsten. Dermed så tror jeg vil demokratiets egenverdi svekkes og borgernes tillit til det demokratiske systemet synke, fordi de verdier som er viktige for tillit ikke får nødvendig plass.
Og når verdi- og kunnskapsgrunnlaget for viktige beslutninger svekkes, svekkes også autonomi og dermed demokratiets egenverdi. Og da, når det svekkes, så eroderer, vil jeg si, mer eller mindre nødvendigvis, det er ikke helt nødvendigvis kanskje, men da eroderer tilliten. Da får du veldig lett en del av de tingene som Øyvind beskrev. Så det store bildet, slik jeg ser det, som jeg har lyst til å presse på dere i dag, da, at de problemene vi står overfor i dag, de er nye, de er svært komplekse, og samtidig ser det ut at de forhold som er nødvendige for gode politiske beslutninger, altså bygge opp om demokratien sin sentrale verdi, også er svekka. Så på en litt annen måte, kravene til gode beslutninger har blitt mye større, samtidig som en faktisk evne til å fatte dem er blitt noe svakere. Og det svekker tilliten og oppslutningen om demokratiet. Jeg kan ta to små eksempler, som sikkert også er litt provokatoriske. A. Nødvendige beslutninger i Norge om grønn kraft og vindmøller er blitt gjennomført på måter som overkjører lokalsamfunn og de lokale demokratiske prosessene, og samtidig sender de store summer fra norske fellesskapsverdier ut, noen sier til hemmelig konto, for eksempel i Cayman Islands. Så vi har da en helt slående kontrast til tidligere tiders beslutninger i Norge rundt forvaltningen både av olje og vannkraft, som ganske klart hadde et tydeligere demokratisk og tillitsskapende sida. Og det er grunn til å gå veldig nøye inn på hvorfor dette skjer på den måten det skjer. Så sier jeg B. Når Trump sier at vitenskapen jo bare må ha sin egen kake og ute etter penger, ikke etter sannhet og kunnskap. Så det han gjør er at han oppfatter vitenskapen sin virksomhet som noe som drives på premissene til et AS. Så den tenkemåten, at alle da drives av et overordnet ønske om penger eller profitt, har i dag veldig stort gjennomslag. Bent Sofus Tranøy skrev i bok om det. Jeg tror det hele her bryter ned de normative forhold som gir demokratiet egenverdi. Sluttbemerkning. Demokratiet svekkes ved at dets egenverdi svekkes og ikke lenger klart ses. Demokratiets egenverdi er på sikt indirekte, i hvert fall proporsjonal med den avgjørende tilliten det også avhenger av. Ledende og styrende politikere har selv et stort ansvar for utviklingen, blant annet at det ikke er en god del regulering rundt det at AS-formen med selvsagt redusert ansvarlighet og profitt i sentrum gis veldig stor innflytelse, faktisk på måter som ser ut til å utgjøre en reell trussel mot substansen i demokratiets egenverdi. Takk. Siste mann ut, Hans Petter Gravar, også unødvendig egentlig med introduksjon, preses her i Vitenskapsakademiet, professor ved Institutt for privat rett på Universitetet i Oslo, og har utgitt flere bøker som handler om blant annet demokrati. Så vær så god. Ja, tusen takk. Det er inspirerende å stå her etter denne lange serien som vi har hatt med alle disse forskjellige aspektene og måten demokrati har vært belyst på fra veldig mange forskjellige sider. Og det viser jo også at demokrati er både et begrep og et sosialt fenomen med veldig mange forskjellige elementer. Og som også de to foregående har vært inne på, og som vi har vært inne på i mange av de seansene vi har hatt, så dreier det seg jo om folk i valg og stemmeretten. Det dreier seg om deliberasjon og ytringsfrihet. Det dreier seg om formelle og reelle muligheter til deltagelse. Og dermed så dreier det seg jo også om ressurser og økonomiske forskjeller mellom folk. Det dreier seg om solidaritet og tillit, samhold, om internasjonale relasjoner, om samfunnets institusjoner og om maktforhold og maktsentre. For å nevne noen og enda, så kan jo listen gjøres mye lengre. Alt dette har vi jo vært innom på forskjellige måter. Men en konsekvens som jeg synes man kan trekke av dette, det er at det er jo vanskelig å si noe entydig og samlende om demokratiet, og dermed også om demokratiets utvikling. Vi har jo fått to litt dystre bilder av
innleggene før, av gamle menn. Her står også en gammel mann, men gamle menn har jo ofte en tendens til å synes at alt var mye bedre før. Og det synes jeg gir også grunn til kanskje å stille et litt kritisk spørsmål ved den forestillingen som vi har om at alt er så mye verre. Jeg vil nevne to grunner til det. Det ene det er at slike indekser som jo er utviklet og som er verdifulle og som gir et godt utgangspunkt for mye diskusjoner, og som vi da bruker for å måle utviklingen av demokrati, de samler jo veldig mange målinger langt veldig mange skalaer. Og spørsmålet er hvor meningsfullt er det å oppsummere disse med et tall og si at et land da er bedre enn et annet land, eller ligger høyere eller lengre ned på skalaen. Det er jo et tankekors at disse indeksene, de legger de landene i det øvre skiktet, som de som har lavet disse indeksene kommer fra. Så jeg synes bare det er grunn til refleksjon. Det andre, det er tidsperspektivet. Og der har vi jo hatt tidsperspektivet 1990, vi har hatt 2000, men hva hvis vi går tilbake til 1960? Da så jo USA ganske annerledes ut, verden så annerledes ut, og så sier vi ja, men muren, det falt jo, og det var jo det som gjorde det, men er det rimelig å sette en klar grense på 1990 når vi skal snakke om demokratiets utvikling? Og hvordan står det til i dag sammenlignet med det? Eller hvis vi går tilbake til 1930 og fascismens utvikling i Europa, da hadde vi jo en situasjon som gir et annet bilde. Og da er jo spørsmålet, når vi måler en kurve, så vet vi jo alle at tidsperspektivet som vi går inn i kurven på er veldig viktig. Og i dag er vi i kanskje en del av denne kurven hvor den peker nedover. Men hvis vi tar et lengre bilde, så er det ikke sikkert at situasjonen er så entydig i retning av at det kan være bare en dipp i en mye lengre utvikling. Så dette må vi undersøke nærmere. Tilsvarende kan vi også si om hva som truer demokratiet. Demokratiet, den kan trues av staten selv og av endringer i samspillet mellom statsmaktene. Men hva er den beste balansen? Hva er den beste maktfordelingen? Vi vet at makten bør deles mellom den lovgivende, utøvende og dømmende makt. Men vi vet også at samspillet mellom disse statsmaktene har vært veldig forskjellig til veldig forskjellige tider, uten at man entydig kan si at det ene er bedre enn det andre. Demokratiet kan trues av at makt flyttes ut av staten, og inn for eksempel i markedet eller i aksjeselskaper og kommersielle former. Og det vil selvfølgelig endre på muligheten til å øve innflytelse på utviklingen gjennom folkevalgte institusjoner. Men der hvor noen ser på dette som en avdemokratisering, så vil jo andre se dette som en demokratisering, at nettopp markedet får et større spillerom. Så der er vi raskt inne i rene politiske vurderinger også av hva er det gode samfunn. Demokratiet kan trues av direkte angrep fra indre og ytre fiender. Men vi har også da utfordringen av noen typer av angrep på utviklingen i en stat. Det regnes jo som legitime av noen. Det har vi jo sett i diskusjonen om internasjonale intervensjoner i land hvor utviklingen går i en retning som mange mener er bekymringsfull og hvor man bør gripe inn. Og vi har også hele spørsmålet om demokratiets rett til å forsvare seg mot ytre og indre fiender. Det er også veldig mange spørsmål her, og det er vanskelig å komme med entydige svar. Og i stedet for å forsøke meg på en oppsummering, så vil jeg heller bringe perspektivet mer konkret til situasjonen i Norge i dag, og peke på noen trekk som jeg synes kanskje er bekymringsfulle, uten at jeg vil si noe sånn veldig klart om dette er en avdemokratisering sett i større og lengre tidsperspektiv. Men i løpet av det siste halvannet årene så har jo det norske demokratiet stått overfor klare prøvelser. Og det er en del trekk i det som jeg synes vi bør være oppmerksomme på, og som kan være bekymringsfulle hvis ikke vi gjør noe med det når vi kommer ut av den kritiske situasjonen vi er i nå og over i en mer normal situasjon. Og jeg vil peke på 7 punkter. Det ene er
den oppmykningen som vi har sett under pandemien i kravet til klar lovhjemmel for myndighetstiltak. De fleste av de tiltakene som myndighetene har grepet til har vært klart innenfor rammen av loven, men myndighetene har også grepet til tiltak som ligger i beste fall i ytterkant av lovhjemmelen, og i verste fall utenfor. Jeg vil som eksempel nevne, selv om det ikke er så veldig inngripende, og kanskje ikke noe folk flest reagerer på, men kravet til pålegg om munnbind ligger i ytterkant av det som kan vedtas etter smittevernloven. Det samme gjelder besøksbegrensning for antallet som kan møtes i private hjem. Det andre jeg vil peke på er endringer i lovgivningsprosessen, i den manglende høring og manglende offentlighet rundt lovgivningsprosessen. Covid-19-forskriften har vært endret nå, har jeg mistet tallet, men det er i hvert fall et par hundre ganger, uten at det noen gang har vært på høring. Og vi ser jo nå at det blir også annonsert fra myndighetenes side at det kommer endringer, men at de holder kortene tett for brystet og ikke gir offentligheten innblikk i de faglige rådene de får før beslutningen er truffet og kunngjort. For det tredje, kravet til lovbehandling og statsrådsbehandling, altså de formelle kravene til hvordan beslutninger skal treffes. Nedstengningen, som alle vet, brøt jo med grunnlovens krav om saker av viktighet. Og vi har også andre tilfeller. For eksempel kan nevnes helsedirektoratets retningslinjer for uvaksinert helsepersonell, hvor man absolutt kan diskutere om ikke det er et så prinsipielt viktig spørsmål, at det burde vært løftet opp over et fagdirektorat. Men det er også andre ting som ikke direkte er pandemirelatert. For eksempel statsministerens kontors nye retningslinjer for hva slags informasjon som skal tas med i foredrag til statsråd, som gjør disse foredragene mye mindre informative enn det som har vært vanlig, og som dermed svekker Stortingets kontroll med regjeringens beslutninger helt generelt. Det har også vært en svekkelse av innsynsadgangen til sivilombudsmannen i R-notater. Og det har vært en endring i synet på forholdet eller krav til innsyn i regjeringsnotater og såkalt tilhørende dokumenter, som gjør blant annet at Haji Tayyip jo ikke fikk innsyn i ikke bare den forrige regjerings R-notater, men også i beslutningsgrunnlag som lå til grunn for det da hun tiltrådte som statsråd. Det er en ny praksis som øker hemmeligholdet mellom byråkratiet og politikerne. Det har også kommet en ny retningslinje hvor statsministerens kontor har sådd tvil om Stortingets rett til å kreve opplysninger fra regjeringen i medhold av kontrollbestemmelsen i grunnloven, hvor det tidligere har vært opplagt at Stortinget kunne kreve innsyn i de dokumentene det ønsket, men hvor statsministerens kontor nå har problematisert dette og sagt at det er tvilsomt, hvilket det da ikke har vært før i år. Og vi ser også endelig endringer og innstramninger i offentlighetens og pressens innsynsrett. Det er nok å minne om Jan Tore Sanners utsettelse av innsynsbegjæringen fra pressen i forbindelse med valgkampen, i forbindelse med retningslinjer for oljefondet, av hensyn til at dette kunne skade valgkampen om det kom ut før valgkampen. Så vi ser at mye av de endringene som vi ser er koronarelatert, men ikke alt. Og noe av det knytter seg til prosessen etter NAV-skandalen, hvor embedsverket forsøker å holde kortene tettere til brystet enn det som har vært praksis tidligere. Det gir grunn til å stille spørsmål ved om den situasjonen vi er inne i nå har påvirket synet på demokrati, har påvirket synet på forholdet mellom forvaltningen og regjeringen, og forholdet mellom forvaltningen, regjeringen og Stortinget, på en måte som rekker utover akkurat det som er knyttet til unntakssituasjonen, og som kan gjøre at vi kommer svekket ut hvis ikke vi tar oss anledningen til å gjøre dette til gjenstand for en bredere politisk debatt om hvordan samfunnet skal styres. Så det er mange utfordringer, både i det konkrete og i det teoretiske og overordnede. Og dermed så tror jeg at jeg slutter, for vi skal ha en diskusjon, så da lar jeg det være med det foreløpig. Da
Vil jeg be dere tre om å komme frem her og sitte her med en meters avstand. Og så åpner vi opp for spørsmål og kommentarer fra salen. Så kanskje vi kan begynne med å spørre om dere har lyst til å kommentere hverandre først, før vi gir ordet til salen. Ja. Vær så god. en liten kommentar. Den største utfordringen jeg fikk var vel fra Hans Petter. Og jeg har ikke noe vanskeligheter med å se at det er mulig å måle demokrati på ulike måter, og at problemene så annerledes ut i 1930, og 1960 og 1990 og i forhold til i dag. Det er ikke noen langtidstendens som sier at demokrati er gått stadig nedover. Overhodet ikke. Det er gått i bølger. Uansett nesten hvordan en måler det, er det gått i bølger. En berømt kjent statsviter som skrev en bok som heter Third Wave, og det var på 90-tallet, den tredje demokratiske bølgen. Jeg har gått tilbake med rimelige mål siden, men det er jo noen sånne grunnleggende måter å måle på. Jeg har vært sånn landekspert på den internasjonale indeksen som heter Varieties of Democracy, og sett liksom hvor problematisk dette ser ut på nært hold, når du skal liksom veie rettssikkerhet, ytringsfrihet, folks mulighet til å ytre seg. Dette er utrolig komplisert. Og alle de som er landeksperter i sånt og lager disse indeksene, de treffer en del skjønnsmessige valg som summerer seg opp til noe som kanskje er tilnærmet riktig og kanskje er ganske skjevt. Så ser en dette på nært hold, så ser en jo at dette kan virke ganske vilkårlig på noen måter. Men det er likevel noen grunnleggende ting. Det er sånn som, altså, du kan ha noen rimelig gode mål på pressefrihet. Altså, hvor fri er pressen til å skrive regimet midt imot? Og det kan måles rimelig greit, og en har utviklingen over tid rimelig klart for seg. Ytringsfrihet, det samme, liksom, hva er det lov å ytre seg om? Hva er spektret av ting? Det går an å ytre seg om uten å bli sanksjonert. Det går også an å måle. Og det går an å, og det samme gjelder en rekke andre sånne viktige forhold, som er hvor mye beslutninger er lagt ut til internasjonale organer. Europautvalget hadde en gjennomgang av EØS-avtalen, og sier at ut fra et folkesuverenitetssynspunkt er den dypt og inderlig problematisk, fordi det er en lang rekke beslutninger som ikke lenger treffes av folkevalgte organ i Norge. Det treffes, Stortinget er nødt til å innordne seg under bestemmelser som blir tatt helt andre steder. Og dette er en demokratisk utfordring. Og det kan måles rimelig greit. Hvor stor andel av Stortingets virksomhet er sandpåstrøing i henhold til EØS, og hvor mye er selvstendig lovgivning, hvor den ikke er styrt utenfra. Dette kan en måle. Så liksom, det er ikke helt vilkårlig, det vil jeg jo si, når disse indeksene viser at gjennom de siste 10-15-20 årene så har dette gått relativt dårlig ut fra en slags demokratisk selvoppfatning, demokrati som ideologi kanskje, eller idealtype, så har dette gått dårligere enn situasjonen var for 15-20 år tilbake. Jeg har veldig mye mer jeg har lyst til å si, men jeg tror jeg må vente litt, rett og slett. Det er bare en veldig enkel, liten kommentar til Hans Petter, fordi at når man begynner først å tenke i litt sånn store baner, om det er dippa her og nær, noen store bølger og sånt, så går det jo an å hevde å gå tilbake til 1800-tallet og si at forholdet mellom regjering og storting var like demokratisk før 1884 som etterpå. Det var forskjellige måter å løse det på i demokratiet. Så, sånne type ting illustrerer jo på en måte det som også Øyvind sa, altså at vi er tilbøyelige til å tenke sånn at parlamentarismen var et avgjørende skritt i utviklingen av norsk. Spørsmålet er om 1884 markerte en stor positiv utvikling i norsk demokrati eller ikke, og det går an av ulike synspunkter på det. Og hvis du skal lage sånne indekser over den overgangen, så er det en ganske vanskelig valg da, i forhold til det som Øyvind nettopp snakket om, i forhold til de metodiske problemene i å peke det ut. Hvis du går helt tilbake til 1814, så hadde du en veldig sterk arbeidsdeling, og en veldig stor autonom rolle til regjeringen, som jo var kongens råd. Og det her har jo forandret seg i svært stor grad. Hvorvidt det ene eller andre systemet er mye mer demokratisk eller andre, altså at en sterk egenrolle til utøvende makt, som er noe forutsettet, også skal velges, kanskje litt etter amerikansk modell eller noe sånt, men det er ikke nødvendig. Alt dette her er veldig komplekst, så jeg vil ikke legge all verdens vekt på
indekser gjelder, og det er en interessant observasjon at de ofte kommer godt ut de landene der de som lager indeksen bor i. Det er en interessant observasjon. Det kan jo hende at det er en større interesse i de landene for sånne indekser, da, for at de kanskje aner at de vil komme bra ut av dem, jeg vet ikke. Men det her kan vi snakke om. Men jeg er enig i grunnleggende det, men jeg tror likevel at det er en betydelig realitet. Jeg vil ikke hvile min argumentasjon på indekser her. Det er en betydelig realitet rundt det at de autoritære regimene og autoritære styreformer er betydelig styrka den siste tida, og det her er en stor utfordring for oss, og det henger sammen også med at både Russland og Kina har blitt veldig mye mer autoritære enn de var på den gangen. De har jo alltid vært autoritære, men akkurat på 90-tallet så var de litt mindre autoritære enn de stort sett har vært da, begge to. Så det perspektivet, jeg er enig med deg at det kanskje er en flat utvikling at de vender tilbake til en slags naturlig leie for sine land, men ja, så takk. Det var en kort replikk. Ja, veldig, veldig kort replikk. Ja. Altså, Norge kommer på topp i alle disse indeksene, år etter år. Norge ligger øverst. Og det jeg har lurt på av og til når jeg har vært med å lage disse indeksene, det har jeg faktisk vært da, det er om har de tatt inn over seg Europautvalgets innstilling og EØS-avtalen, eller har de ikke det? Det er et rimelig spørsmål å stille, fordi det er også en side ved demokrati som er viktig, men litt neglisjert i mange av disse internasjonale indeksene. Altså det som har med hvor beslutningene faktisk treffes. Det var en kort replikk. Ja, det var en kort. Så er det Hans Petter, vær så god. Jeg bare tenkte jeg skulle presisere, sånn at vi ikke snakker forbi hverandre, at jeg mener ikke å si at slike målinger er helt vilkårlige. Det mener jeg ikke. Men det blir litt som med sånn som vi diskuterer i strafferetten med straffutmåling, at man kan godt mene at det å anvende straff har betydning for den alminnelige lovlydighet, uten å kjøpe at om man utmåler 3 års fengsel eller 4 års fengsel for en brytelse, at det spiller så stor rolle. Men veldig mange diskuterer som om en finjustering her har veldig stor betydning. Og det er det som er poenget mitt også når det gjelder de indeksene. Og ellers så tror jeg nok kanskje at målingsproblemene er noe større enn det som Øyvind gir uttrykk for. Hvis man tar for eksempel dette med overnasjonalt og internasjonalt samarbeid, så tror jeg kanskje at Storbritannia nå står overfor en situasjon hvor, altså helt dagsaktuelt, med 10.000 av mennesker som krysser den engelske kanalen, og hvor de har mistet samarbeidsmuligheten og Dublin-avtalen, så de har ikke lenger den. Så, og har de da øket sin demokratiske handlefrihet, eller har de minsket sin demokratiske handlefrihet? Det er ikke så lett å svare på og måle. Og det gjelder jo i alle tilfeller hvor man er et lite land, og Stortinget i og for seg står fritt, eller vi står fritt til å bestemme hva vi vil, men det er ikke alltid at det her har så stor betydning hva vi bestemmer, og rammebetingelsene kan være ganske førende. Og hvor argumentet for overnasjonalt samarbeid er at når man puler ressursene flere land imellom, så øker man den samlede muligheten til å påvirke utviklingen. Så, og vi vet jo, ikke sant, dette er jo, nå er vi midt inne i EU-debatten, jeg skal ikke begynne det, men dette er bare for å illustrere at dette er ikke bare spørsmål om måling etter mitt syn, det er spørsmål om verdivalg. Når det gjelder forholdet mellom statsmaktene, som Olav var inne på, så er jeg jo enig, jeg synes kanskje det er først og fremst interessant, ikke når man ser bakover, men når man ser fremover, fordi vi er nødt til å finne nye måter å organisere politiske beslutninger på for å løse de problemene som vi står overfor, særlig når det gjelder bærekraft og klima. Og da synes jeg vi har en tendens til å diskutere det som om hvis vi foretar finjusteringer mellom statsmaktene, så minsker man demokratiet. Men hvis man ser bakover og ser at dette har utviklet seg, og vi har hatt forskjellige måter å organisere forholdet mellom statsmaktene på bakover i tid, uten at vi nødvendigvis kan si at den ene er mer demokratisk enn den andre, så vil vi kanskje også være mer åpne for at vi kan justere på forholdet mellom dem fremover for å løse nye typer av problemer. Tusen takk.
Allerede en person som har tegnet seg i salen. Og, ok, nå må jeg gjenta veldig kort for de som sitter og ser på skjerm. Altså, Jon Elstad spør først om dette med indekser. Dette blir et raskt sammenfatning her da. Det ene med indekser er at spørsmålet dreier seg egentlig om vektlegging. At det man sier er at man kan bli enig om hvilke ting som skal inn i en indeks, men spørsmålet er vektleggingen av forholdet mellom de tingene. Og så er det to ting som berører offentlighet versus anonymitet. Hvor det var eksempler fra kongressen hvor det var ønske om at man skulle ha anonyme avstemninger, for da kunne de som driver med lobbyvirksomhet ikke vite, eller da kunne man stemme slik man ønsket, kanskje. Men at det også er nettopp et argument om det motsatte, at giver eller de som gir midler til partier skal nettopp ikke være anonyme, for at man skal, fordi det er en demokratisk verdi i seg selv å vite om dette her. Og inn under der så var det vel også dette med betydningen av sosiale medier. Så, hvem av dere? Begynner med det første Jon tok opp, og det gjaldt indeksene. Altså mitt eksempel med demokrati, med Europautredningen og EØS-avtalen er jo et eksempel på akkurat det. At veiingen av å avgi suverenitet til ikke-folkvalgte organer andre steder, i forhold til andre sider ved demokrati internt, det er et kjempeproblem som indeksen ikke har løst, når de begynner å veie dette mot hverandre. Jeg er helt enig i det. Men på den andre side så er jo disse indeksene veldig transparente. De legger frem hvordan de beregner dette, hvordan de vekter, og det er relativt lett å gå dem etter i sømmene. Så det gir jo et bilde på mange av disse aspektene som er ganske interessant og viktig, selv om den totale oppsummeringen bygger på en veiing som kan diskuteres og ofte er tvilsom. Så det er jeg helt enig i. Men gjennomsiktig er det, og interessante bilder gir de på mange måter. Det var det som angikk meg mest. Ja, greit. Olav, vær så god. Ja, tusen takk for en liten kommentar. Det er jo det problemet dersom avstemningen også blir hemmelig, at de velgerne som var det håpet på at den som nå støttet deres sak skulle stemme for dem og for deres sak. De vet jo heller ingenting som helst, så det er jo et problem der da. Ja. Men når det gjelder det andre, jeg prøvde å være slags sånn generelt objektiv i beskrivelsene i den måten som offentligheten ødelegges på. Kan bruke de ordene som Jon brukte også. Det er mange som, eller en del firmaer som tjener veldig store penger på det her, og det er veldig lite regulert, og det undergraver på sikt helt klart veldig mange demokratiske verdier, ikke minst den helt grunnleggende verdien om respekt for hverandre i streit meningsutveksling. Så det er veldig skadelig, og det sies veldig, på den måten så sier det mye mer direkte det som jeg prøvde å si på en relativt generell måte, synes jeg. Takk. Takk. Da er neste mann Kalle Mone. Tusen takk. Vi har flere på talerlisten her, og vi har vel ikke så mye mer enn et kvarter igjen. Så jeg lurer på om vi bare skal ta inn litt flere spørsmål før dere kommenterer. Jeg kan bare veldig kort oppsummere at Kalle Mone tar opp dette med indekser også, og at vi kan i alle fall si med trygghet at rangering kan diskuteres, men at folk er veldig opptatt av det. Igjen, litt rask sammenfatning. Og så trekker han frem fascisme som et begrep som bør på bordet her. Da er neste mann Nils Roll Hansen, og så Jette Kristensen. Vær så god, Nils. Tusen takk. Nils Roll Hansen tar opp, eller spør om vi bidrar med å tegne et litt for dystert bilde av situasjonen i dag, med hensyn til demokratiets stilling, for å si det sånn. Og at kanskje deler av den diskusjonen vi har i dag, og også kanskje har hatt gjennom hele serien, er litt for mye preget av nåtidens syn på hva et demokrati er, at vi har for lite historisk bevissthet, og kanskje særlig dette med betydningen av stemmerett for ulike grupperinger i samfunnet, og hvordan det har endret seg over tid.
Så det er også et interessant poeng som vi kan ta med. Gjette, vær så god. Tusen takk. Igjen forsøk på sammenfatning. Hva er et demokrati? At det begrepet selvfølgelig må defineres og kan diskuteres. Det er noe av det vi gjør. Hvordan kan vi måle fremgang? Og hvordan kan vi da måle tilbakegang? Og at disse indeksene som har vært kanskje overraskende mye diskutert i kveld, kan kanskje mest fruktbart betraktes som en måte hvor land måles mot seg selv over tid, i stedet for at det brukes komparativt på tvers av land. Og så takk du vel også frem dette med at i noen land, for eksempel Polen, så vil, avhengig av hvilken ting man ser på og hvordan dette vektlegges da, så vil du ha en situasjon hvor befolkningen i spørreundersøkelser er positiv til demokratisk styresett, men samtidig også bidrar til å stemme på politisk, slik at de får et styre, for å bruke det ordet, som ikke er så demokratisk. Så ja, jeg vet ikke om dere klarer å forholde dere til alt dette her, men jeg tenker at det blir sluttkommentar, og dere har ganske bra tid nå, cirka 5 minutter hver hvis dere vil, men kortere også hvis dere vil. Rekkefølge? Ja, det er litt opp til dere, rekkefølge. Ja, ok, Hans Petter, ja, vi gjør det omvendt. Det er greit, Hans Petter, da begynner du. Vær så god. Jeg skal ikke si så mye, fordi at jeg var egentlig enig i veldig mye av det som ble sagt, både av Kalle Mone og av Nils Roald Hansen. Det var det poenget jeg prøvde å komme med også, som du kom med. Og også med Jette i dette at slike indekser sier nok mer om hvordan utviklingen er i et enkelt land over tid, men også der kan det være problemer. For å ta et, da blir jeg litt sånn teknisk, men altså hvis man ser på access to justice for eksempel, og så har et land åpnet for søksmålsadgang for ideelle organisasjoner, miljøbevegelser, altså en økning i access to justice. Men samtidig så tar landet og reduserer og halverer satsen for rettshjelp for reise, hvis advokater reiser, som da er en svekkelse av access to justice, så har det da beveget seg oppover eller nedover. Du får litt av det samme type problemet der. Når det gjelder dette med fascisme, så da kan vi selvfølgelig diskutere frem og tilbake hva fascisme er, og om fascisme er noe mer allment enn akkurat de styreformene som kalte seg fascistiske. Så det er vel kanskje, synes jeg, mer fruktbart å se på elementer som de autoritære regimene hadde, og som man finner igjen, og som er farlige. Altså en kombinasjon av en veldig nasjonalistisk tilnærming, som vi også har hørt gjennom dette seminaret, at betyr noe annet i dag enn det gjorde på 30-tallet, 20-30-tallet. Men en kombinasjon av det og omdanning av staten til å bli en kamporganisasjon i en kamp mot dels politiske motstandere og dels grupper som er definert ut av fellesskapet på et nasjonalistisk eller rasistisk eller etnisk eller annet grunnlag. Og det betyr jo når staten omdannes til en kamporganisasjon at du får den permanente unntakstilstand, du får kravet til lydighet, kravet til oppslutning og så videre. Og det er klart, det ser du jo også i en del land rundt om i verden, og man ser tendenser til det også i noen av disse landene som man gjerne da betegner med populistiske strømninger. Så jeg er helt enig at dette er en viktig del av bildet. Jeg nøyer meg med det. Ok. Olav, vær så god. Ja, hvor skal den egentlig begynne? Jeg vil kommentere det som Kalle sa. Jeg brukte ordet autoritære regimer, og de er i veldig tydelig framvekst, så vidt jeg kan se. Og jeg tror eksempelet i India er veldig godt. Det er skikkelig skummelt det som skjer i India nå. Det er hindunasjonalismen, og det er en holdning den har overfor de andre i India. Først og fremst muslimer, men også en rekke av de andre grupperne, den er skremmende, rett og slett. Og vi er lite klare over det, men det foregår mye der. Så har du da ulike sjateringer, grader av autoritære regimer, som
vi nå ser og over hele verden. Og det er også sånn som jeg prøvde å si, altså at de autoritære elementene i de landene blir bygd opp og understøttet blant annet av Russland og Kina, men også av USA. Nå er det på andre siden. Alle sammen gjør det ut fra primært økonomiske hensyn og gir katten i resten. Så det der er en god del forsterket, og den globale, den geopolitiske rivaliseringen tar den form at den bygger sånne allianser som da er veldig ødeleggende for befolkningen i de landene. Så det her synes jeg er en veldig stor ting. Jeg er ikke noe særlig uenig i det som Jette Christensen sa. Jeg kunne gjerne snakke om Polen ganske lenge, for Polen er et veldig interessant tilfelle. Det er interessant å snakke om Polen sitt demokrati i mellomkrigstida, etter at Polen på nytt ble selvstendig. Etter å ha gjort en stor bedrift som ingen andre har klart, nemlig å beseire den røde hær i slaget utenfor Warszawa i 1920, så er det Pilsudski-regimet da, som er etter hvert på en måte halvfasistisk i hvert fall, ut på 30-tallet, og som har veldig mange trekk som politisk sett minner om trekka ved dagens styresett i Polen. Så det er mye å si om Polen, som da langt tilbake hadde den polske riksdag, som jo faktisk var en ganske stor del av befolkningen som hadde anledning til å stemme i og delta i, fordi at adelen var så ekstremt tallrik. Så Polen er et veldig komplekst eksempel, som vi ikke kan gå så mye detalj inn på, men gjerne i ettertid at en kan snakke om det. Jeg vil i grunn slutte der. Jeg tror at det viktige er de to tingene, at det er veldig mye, kan du si, kommunikasjon som er veldig ødeleggende for en rekke verdier, og det er en sterk, i en rekke steder, framvekst av de autoritære regimene. Det er bekymringsverdig, og en sier jo ikke det her for at en er så fordømmende pessimistisk og mener at alt bare går i dass. En sier det for at en skal prøve å identifisere de tingene som er viktige, slik at en kan finne frem til måter å gjøre noe med det. Det er det som er grunnlaget for å ta det frem. Tusen takk. Ja, vær så god. Det siste der er jeg veldig enig i. Altså, poenget med dette dystre bildet er jo å identifisere utfordringer og problemer. Mens målingen over tid og sånn, og ikke minst hvis du fremskriver dette, det er mye mer usikkert. Jeg har lyst til å prøve å svare på Kalle Mone om fascismen og Latinamerika. Jeg har lyst til å svare med en studie han kjenner, som Kalle kjenner. Og det er en veldig interessant analyse av Anglo Robinson, som heter Economic Origins of Dictatorship and Democracy, en slags parafrase over Beric Moore. Hvor de sier at i latinamerikanske land så er rikdommen stedbunden. Altså det er i jordeiendom, og det er i gruver, og det er mange andre sånne faste ting som du ikke kan flytte ut. Og da er motviljen mot å overlate makt til folkevalgte organer mye, mye større, for du kan ikke flykte unna. Altså de kan begynne å omfordele på en måte som rammer deg helt direkte. Der i land hvor rikdommen er mye mer bevegelig, og hvor du kan flytte kapitalen ut og unndra deg folkevalgt myndighet, så er motstanden mot å akseptere valg og folkevalgte forsamlinger mye mindre, for du kan rett og slett unndra deg de beslutningene som blir truffet der, ved at du flytter rikdommen ut. Jeg synes det er et veldig interessant poeng, og det forklarer også noe av denne pendelsvingningen du har i latinamerikanske land, mellom åpningsfaser og tilstrammingsfaser, som er viktig og interessant. Så det synes jeg er et ganske godt svar på den utfordringen. Om en kaller i moderne utviklingen i Latinamerika for fascistisk eller ikke, det synes jeg ikke er fullt så viktig. Det går an å gjøre det, absolutt, men ja, det går også an å bruke andre betegnelser. Jeg har et lite poeng som jeg har lyst til å nevne, fordi det ikke har vært tatt opp. Kan jeg gjøre det? Jeg har litt plass. Og det er valgsystem og valgordning, som ikke har vært nevnt i det hele tatt. Det som er situasjonen i land med flertalsvalg og enmannskretser, sånn som USA og Storbritannia, det er jo at folk stemmer på svære, brede pakker som gjør at de kommer ikke frem med sine egne synspunkter. Stemmer på det demokratiske partiet, så får de alt mulig rart som de ikke er enige i. Noe er de enige i, og det gjør de kanskje fordi familien har stemt der i generasjoner, men det treffer ikke veldig godt. Og det gjelder også å stemme konservativt eller Labour i Storbritannia. Du får med en masse ting på kjøpet som du er helt uenig i.
får en selvfølgelig når en stemmer på et virksomhetsparti, men det er mye mer fremtredende i land hvor partiene er sånne enorme koalisjoner som dekker omtrent alt mulig. Og det er jo en demokrati, så det er noe av bakgrunnen for tilbakeslaget og misnøyen i USA med de folkevalgte en får. At det treffer ikke velgerne hjemme, fordi koalisjonene er ekstremt brede. Det som er situasjonen i land med forholdsrepresentasjon, sånn som Norge og mange andre vesteuropeiske land, det er jo at en kan stemme på et partiprogram, men det er ikke det du får når regjeringen begynner å forhandle og sette sammen en koalisjon, enten det er en flertallskoalisjon eller en mindretallskoalisjon. Bittesmå partier som er nødvendige for flertallet kan få gjennomslag for enorme greier som bare en liten brøkdel av velgerne har stemt for. Venstre kan vete at nei, vi nedlegger pelsdyrnæringen. Det er ikke veldig mange andre partier som gikk inn for det, sånn uten videre. Eller de kan få gjennomslag for at nå oppretter vi et svært nytt fylke som vi kaller Viken, som er helt absurd og som ingen politiker klarer å forsvare. Men et bitte lite parti kan få gjennom sånt, fordi det lille partiet er nødvendig i regjeringskoalisjonen. Og det er problemet i veldig mange land av Norges type, at du stemmer på noe helt annet enn det du faktisk får når regjeringen har forhandlet frem en pakke, enten det er i Hurdal eller hvor det måtte være, som er en litt annen art da, enn det som oppstår i land med flertallsvalg i enmannskretser. Men det er et kjempestort demokratisk problem ut fra et sånt idealdemokrati om at det er velgernes syn som til syvende og sist skal slå igjennom i regjeringsmakt og beslutninger. Tusen takk. Men jeg sier ikke da, men dette er mye verre enn før. Jeg sier bare at det er en svær demokratisk utfordring. Ja. Tusen takk, og da kan jeg avslutte med å takke dere tre innlederne. Og så kan jeg også si at det som var utgangspunkt for denne serien om demokrati, da vi begynte, da hadde vi egentlig tre stikkord. Vi skulle se på forutsetningene for demokrati. Det har vi gjort litt, også i dag, men kanskje ikke så mye som vi har belyst det andre punktet, som nemlig var demokratiets utfordringer. Og det tredje var demokratiets konsekvenser, og det har vi kanskje heller ikke belyst så veldig mye, så her er mye å ta tak i videre. Men som det ble sagt, det som gjør at vi kanskje er litt sånn pessimistiske eller negative, det er jo fordi at det ligger i bunn her at vi har en egentlig ganske sterkt normativt engasjement i at demokrati skal være levedyktig og fortsette å bre om seg. Så vi har et ståsted, tror jeg, alle sammen. Og nettopp derfor er vi opptatt av å identifisere utfordringene for demokratiet. For hvis vi klarer å få godt grep på det, så er det enklere å prøve å gjøre noe med det da. Så alle manusene, i hvert fall så mange som mulig i denne serien, kommer til å bli samlet i en antologi som vi skal utgi på Dreia forlag til neste år. Så da håper vi at alle dere hjelper oss med å spre den boken når den måtte komme. Så det er vel det viktigste å si i dag. Tusen takk for oppmøtet, og tusen takk igjen for innleggene. Takk skal dere ha.